lamming. Men først skal vi treffe Dagny Helen og fjordhesten. Hver dag kommer Dagny Helen hit til fjordhestsenteret på Nordfjordeid. Sammen med mange andre jenter og gutter bruker hun fritiden sin på noe av det hun liker aller best, nemlig å stelle med hester. Hei, Dagny Helen. Det var en fin fjordhest du hadde her. Hva har den til navn, du? Freie. Og nå driver du og steller den. Hva er det du gjør? Nei, jeg steller den. Hvordan gjør du det? Nei, den har klart ned i halsen. Ja. Så tar jeg den og veier så hodet. Hvorfor må du strigle hesten, Dagny? Hvis vi skal sart på den, så hvis det ligger rusk her, så sanska det. Så er det vondt. Stikke. Er det noe annet slags del som hestene her på stallen må ha? Jeg må vaske stav til og sånn. Ja. Hvordan likte du det da? Jeg likte det noe godt når jeg først har kommet inn. Og etter det, når de skal tørke seg, går de da inn på stallen sin hjemme, eller? Nei, jeg går bort til solariumet. I solariumet? Det visste ikke fantes på en stall. Det er sant, de blir tørka inn. Mm. Så det er sant, de ikke står og fryser hvis det er kaldt. Finns det andre slags dyr her på huset? Her er kaniner. Aha. Og de er bare for å spreng de? Ja, under høyrommet. Ja. Hvor gammel er du, Daniel? 10 år. Du virker jo ganske vant med det her stellet. Ja. Har du holdt på lenge med det? Cirka 1 år.
og trives godt med det. Ja. Hva er det du synes er aller kjekkest å holde på her nede? Det er riding. Hei, Dagny Helen! Hei. Nå, skal du ut og ri på tur i sola i dag? Ja. Jaha, jeg har nettopp vært ute og ridd på tur med Røya rundt på igjen, og da kan du ri en tur rundt der, da, for der var jo veldig fint i dag. Ja. Og da har du festet tøylene skikkelig, og hodelaget på hesten i orden. Bukjorda har du frem og sitte den i dag da? Ja, det er i orden for deg. Og da får du bare stige på, da skal jeg holde hesten mens du går og får den. Og så må du passe deg liten gang for bilene og sånt når du kommer ned på store veien i dag. Men det er noe du er flinke til, så det går bra. Så får du han fra Jo ha god tur. Ha det bra! Ja, det er du, Anders Lefdal, som har bygd opp og drivet det her fjordhestsenteret her på Nordfjordeid. Men hvorfor gikk du i gang med noe sånt? Nei, hester er jo fine dyr, det er. Ja, det har du rett i. Og vi har jo et aktivt ungdomsmiljø her med unge jenter og gutter fra bygda som er med og deltar i stallarbeid og trening med hestene. Og vi har nå fått anledning til å ta imot både foreldre og turister for å komme på besøk og se på de hesteshowene som vi har laget til med de unge jentene her og guttene, og de får jo da delta. Hva er det med fjordhesten som gjør at du er så opptatt av den? Ja, fjordhesten, det er jo den hesten som kommer her fra Vestlandet da, og jeg har jo vokst opp med dine hesterasa, og det er jo en hest med veldig godt gemytt, og han egner seg veldig godt i ungdomsarbeid. Ja. For både ridning, kjøring og turning og show og det som, de aktiviteterne som vi holder på med her på Fjordhestsenteret. Ja, jeg kan minnes min far.